Hei alle sammen! God etter lørdag her, så er jeg på tur med venninna. Vi skal til Outlet på Ålgård. Jeg skal vise den Norges største Outlet. Jeg skal ikke shoppe, håper jeg. Jeg skal bare kose meg, og så være med venninna, og så kanskje drikke kaffe og sånt. Det var en veldig tøff uke, så jeg vil bare prøve å slappe av og hente meg inn, og så vise dere hva jeg gjør. Så bli med! Det er så fint vær i dag. Det er ikke så ofte vi får oppleve det her på Vestlandet, så det er veldig fint. Og veldig fint å kjøre her, men det er ikke meg som kjører. Som sagt, jeg liker ikke å kjøre, så jeg er veldig heldig som får sitte på og kikke på det fine været og utsikten. Snart er vi fremme. Her kan du kjøpe alt som forskjellige merker, skomerker, klær til skikkelig rabatt. Der ser du. Jeg fant faktisk sko for 150 kroner, som er Puma-sko. Der ser du som 350. Så det er veldig kjekt. Nå har vi kommet til Amfi på Ålgård for å drikke litt kaffe og prate og slappe av. Synes det er veldig fint her. Jeg kjøpte meg litt sånn tannkrem. Jeg bruker tannkrem uten fluor. Jeg skal forklare senere hvorfor, fordi det er faktisk ganske viktig. Så jeg bare filmer videre, og så bli med. Nå blir det litt mat, og det er sånn sandwich. Det er faktisk veldig gode priser her. Mye billigere enn i Stavanger. Så veldig bra. Let's eat. Jeg har kjøpt meg sånn fastlands. For i morgen er det fastland, så har jeg både boller og fikse med det. Så det var perfekt. Jeg vet ikke hvorfor, men vi kom opp på fjellene et sted for å ta fine bilder. Så jeg vet ikke hvordan vi kom oss tilbake. Det er faktisk snø her. Ja, ja, sånn går nå dagen. Det er så fint med disse fjær og pynt. Her er noen fastelandsboller som jeg fikk seg i går. Så alt er klart, og det er fint. Nå skal vi kose oss og drikke kaffe, så det blir bra. Da sier jeg ha det, og tusen takk at dere var sammen med meg i dag.